Det to begrep jeg ikke hadde et avklart forhold til første gang jeg for sørover. Det ene var midnattssol, og det andre var nordlys. Jeg visste jo noe om begge. Jeg forstod bare ikke spørsmålet. Midnattssola var payback for mørketid. Hun var der både tidlig og sent. Og nordlys var det samme som mørketid og frost. Kaldt var det ofte under midnattssola også, og sånn sett var hverken midnattssol eller nordlys noe spesielt å skrive hjem om. Mange år etterpå det ikke midnattssol eller nordlys som drar. Det mer at det var her jeg vokste opp. Midnattssola og nordlyset bare en del av det. Men jeg legger merke til det på en helt annen måte i dag. Jeg antagelig blitt turist, jeg også. Jeg startet turen nordover tidlig i juni. Og juni var faktisk like kald her sørpå som jeg husker somrene i nord. Dovrefjellet lå innpakket i hvitt og grønt da jeg for over. Og jo høyere jeg kom, jo mer spennende ble føret. Bobiler, syklister, innlendinger og utlendinger fikk en overraskelse som neppe var forventet denne junidagen. Jeg kom meg over fjellet og videre, og etter hvert kom også sommeren tilbake. Jeg skal fiske meg nordover. 1700 kilometer i et strekk langt å kjøre. Å vite hvor man skal prioritere tid derfor et godt spørsmål som kanskje ikke har et godt svar, selv om du har en god følelse. Det over 60 000 vann og elver i Norge. Noen fisket tom. Noen har drømmefisk. Men de fleste har mye og ofte smålåten fisk. Hvis du ikke vet hva type vatten du fisker, så det mye som skal klaffe før du vet om du har truffet på en av de tre. Det blir viktig å ta ut fisk, både steikfisk og det som skal gå til ravn. Det vanskeligste kanskje å finne drømmevannet. Du kan ha tjuvflaks og treffe blink første gang du med et vann. Det skjedde meg for 2 år siden. Jeg så fisken, og jeg fikk beviset bokstavelig talt i handa med en gang jeg kom over kanten. Etterpå så har jeg ikke sett tegn til liv. Det akkurat som vannet fisketomt. Men jeg kommer tilbake, gang på gang. Du kan fiske lenge i noe som ser bra ut før du gir opp, eller skjønne at her burde du aldri ha stoppet. Forskjellen på gull og svart hav åpenbar. Men utfordringen å tolke tegnene som kan være veldig lik et godt og et dårlig vann. Ingen bålplasser, klekking uten vakringer, timer med venting. Tok gjedda den siste ørreten. Jeg synes det artigere å lete for å finne enn å betale seg til det, selv om jeg gjør begge deler. Stopper du å lete, så stopper du å lære. Men for all del, det sånn jeg En drømmefisk kan være så mangt, og ofte har det med størrelse å gjøre. Og stor et relativt begrep. Men drømmefisk har også noe med forventning å gjøre.
Spesielt når jeg har mistet trua, og så finner fisk som er over både snitt og antall. Som oftest får jeg sånn passe. Det er da det blir fint å bare være på tur. Jeg har mest av sånne dager. Vestfjorden ligger der som et speil. Det er rett før Sankthans, og jeg er sentrert mellom Steigen, Tysfjorden, Lofotveggen, Barøya. Det er barndomstrakter. Det er midnatt, sola står bak fjellet, men det er fortsatt så varmt at jeg fisker i t-skjorte. Det er pitstop hjemme. Det er en del av opplegget. Forefallende arbeid for høsten kommer. Tidevannet holder fisk, men du må vite når seien kommer, når ørreten jager videre, når strømmen snur. Hvis ikke blir det mye smått. Sommeren i nord er uvanlig varm. Det er ikke varmen som er uvanlig. Det var varmt før også, men nå er det varmt på 4. eller 5. uka. Jeg har kommet ut av telling. Malta er moden 2 uker for tida. Vi skriver 18. juli, og 1. august er snittet. Selv om det har vært varmt, så har det vært god vekst. Myra er tørr, men ikke inntørka, i alle fall der jeg er. Sommeren 2024 er en sommer som vi forhåpentligvis snakker lenge om. For blir det her normalen, så er jeg usikker på hvor det bærer. Vi er 1. august, og tyttebæret er allerede solbrent der den henger med geipen mot sørvest. Nå er det bare småfisk der jeg en gang fikk min første ørret over kiloet. Drømmer skifter over tid. Det er 2 generasjoner siden drømmefisker skjedde her. Kalenderen skifter farge i september, og de fleste anadrome vassdrag er stengt. Laksefiskerne har pakket sammen. Det er et laksefiske som går på hjertestarter. Det ser ut som de fleste er mer opptatt av hjertestarterne enn pasienten. Natur har visst sin maksimale verdi når den er rasert. Foreløpig har det vært mindre lus i nord enn i sør, og sjøørretfiske er fortsatt greit. Men den varme sommeren har endret forholdene for lyset. De som lever av å produsere lakselus beklager ikke. De var jo ikke forberedt på godt vær, sier de. Nei vel, sier jeg. Så en der ute, skjønner du, og den når jeg vel kanskje knapt, men vi får se.
andre siden for å få tak i. Kjetil har vært her en stund. Vi har ikke planlagt å være på tur i lag, men han visste at jeg skulle hit, og jeg visste at han kom før meg, så da ble det til at vi hang ihop noen dager. Kjetil har fisket mye i sitt etter hvert lange liv, mye mer enn jeg sannsynligvis noen gang kommer til å gjøre. Han har en ro over fiskeriet sitt som jeg misunner. Han er en av de få som jeg kjenner, som er oppriktig glad når andre får fisk. Det er jo ikke sånn at jeg ikke er glad når andre får fisk, men jeg tror ikke Kjetil bryr seg om han får fisk, hvis du får fisk. Ja, hvis du skjønner forskjell. Etter å ha vært med han noen dager, så skjønner jeg hvorfor. Han kan fiske, og han får fisk, og det er jo ikke det her så vanskelig. Vi fisker mye med mottaksløse kroker. Det er første gang jeg er så konsekvent på stor fisk og fisker med sånt utstyr. Det går overraskende bra, og jeg er sikker på at tapsprosenten er like stor eller liten så han er med vanlige kroker. Vi har god tid til å fundere. Den som har tur, går sin runde, så funderer vi i fellesskap en god runde, før neste mann går sin runde. Stol er uvurderlig. Vi snakker mye om nymfing. Kjetil har sin teknikk og sin erfarne teori når det kommer til nymfefiske etter sjøørret. Vi bruker litt forskjellig flue. Jeg har stort sett gått med viveli, og jeg husker ikke om Erlend laget den, eller om det ble laget til han, men den fungerer. Vekta på kula er viktigere enn størrelsen på kroken. Det handler om å komme seg på fiskedybde fort og effektivt. Fluekast og dans har mye til felles. Det handler om holdning, timing, håndtrekk, om å føre eller bli ført. Behersker du det ene, så er det lettere å beherske det andre. Den har du jo en til, jo. Jeg har 3 til her, i tillegg til den. Ja.
Pluss de stanklene som du visste meg. Den der kan jeg jo gå. Tror du ikke det? Jo, stemmer. Ja, det kan gå. Jeg prøvde en av de svarte stankelbeina opp i den andre hølen, og da så jeg den ikke. Men det var det som skjedde i går når jeg tok den svarte. Ja. Jeg så ikke en Se, dritt. ser ikke flua i det hele tatt, og da er den helt ubrukelig. For du må, altså tørrfluefiske, det er et visuelt fiske, og hvis ikke du ser flua, da har du ingen glede av det. Ja, da er det... Men ser du flua derimot, da er det temmelig... Visdomsord. Ja, det var et visdomsord. Da kan du gi tilslag på rett vak. For eksempel. Vi opplevde jo... Tenk at det er en god dag, så er det lov å... Feire litt etter en god dag. Må vi absolutt. Det må jo kunne sies at det har vært en bra dag. Det har det. Skål. Se det. Da fikk vi bål, gitt. Ja. Det var noe av det vi snakket om. Det er bra. Bål og fisk. Til og med fisk, ja. Og får vi ny nordløsning, ja. Ja, så det har vi sjanse til å se. Så blir det tøft. Nå er det bare sola som varmer om dagen. På natta er det godt under frysepunktet. Det gjør godt med en ekstra kubbe innabords. Det er siste dagen. Det vil si det er 14. september, og jeg er oppe tidlig. Jeg tar en runde før frokost for å se om det kommer ny fisk, eller om de som sto i går har gått videre. Stadig mer lauv detter i vannet, og det er ikke lenge før det legger seg is her. Det har vært et godt fiske i år, så krysser jeg de for at det fortsetter.
har trekt innover fjellet nå, på tampen. Jeg er alene med inngangen til vinter. Det er nesten ikke blad igjen på trærne her. Kontrastene i skumringstimen er nå merkbart større enn de var for bare en uke siden. Sånn er september, sa en gammel mann som jeg traff på kanten. Jeg vet ikke om han ville prate, men jeg var lei av fiske, og han satt bare der når jeg var på tur opp. Han lokket på elg, men han hadde ikke gevær. Han bor her. Jeg spurte han ikke hvor gammel han var, men han husker den tida hvor røya stod i elva. Så han var ikke født i går, kan du si. Han kunne fortelle hvor røya vandret, hvor varpet var, hvor det gikk for å fiske på våren, hvor hun vandret om høsten. Det var før røya forsvant, for godt. De lokale erstattet røya med ørret og harr. Han fortalte om vannet, som var glassklart hele sommeren. Kjølig, friskt. Tundraen smelter, sa han. Han ser det. I dag er det hummus, og elva er brun. En gang satte han garn i kulpen. 12 ørreter på 4 kilo, sa han. Jeg måtte holde meg fast. Han har sluttet med garn, og han etablerte seg heldigvis ikke. Det er en fin elv, tross alt. Jeg spurte hvor ørreten var i elva i september. Ørreten har gått ut av elva, sa han. Den står i vannet og i kulpen. Jeg hadde fått 3 på brekket på vannet og 2 på brekket i kulpen. De 5 kilometerne imellom var dødt vann. De sto der så gubben sa. Jeg takket han for praten. Det gjorde han også. Jeg lærte mer enn han. Det er 8 minus når jeg bestemmer meg for å avslutte. Jeg har fortsatt sommerdekk. Jeg har 2000 kilometer hjem. Jeg er fær.